Hjertelig velkommen til møte i pressens faglige utvalg. Det er 22. juni, og dette er faktisk siste møte i denne utvalgsperioden. Vi skal ha 11 saker til full behandling, og vi skal presentere utvalget, men vi gjør det om 2 sekunder, fordi de observante vil si at det er veldig mange til stede her i dag. Den første saken vi skal behandle, som er 07922, Erland Bakke mot Verdensgang, der er det en innklaget artikkel som handler om at han skal ha truet TV 2 med å spre en intern arbeidskonflikt, da TV 2 ville lage en kritisk sak om Jon Arne Riise. Så derfor har jeg tenkt at det er ryddig av meg som jobber i TV 2 og fratre på den saken, og Stein Bjøntegård skal lede denne første saken. Jeg kan si at jeg heter Anne Weider Aasen og leder utvalget til vanlig, og jeg kommer tilbake på de neste sakene, og så tar Stein over og resten av presentasjonsrunden. Ja, da tar vi den og presenterer oss. Stein Bjøntegård, jeg er til vanlig nyhetssjef i NRK, men sitter i PFU for redaktørene. Gunnar Kaggi er journalist i Aftenposten og representerer da journalistene. Nina Fjellheim, rektor på Humanistskolen, representerer allmennheten. Ingrid Rosendorf-Joys, generalsekretær i Samarbeidsrådet for Tros- og livssynssamfunn, representerer allmennheten. Det er Tove Li, jeg sitter for redaktørene. Ingrid Nergården Hjortveit, jeg jobber i PFU-sekretariatet. Mathias Feder jobber også i sekretariatet. Arild Kveldstad, sekretariatet. Øyvind Kvalnes, professor ved Handelshøyskolen BI, representerer allmennheten. Nina Hernes, journalist i sykepleien og representerer journalistene. Og Elin Floberhagen, jeg generalsekretær i Pressforbundet. Ja, og da skal vi begynne. Første sak i dag er, som Anne sa, Erland Bakke mot Verdensgang. Er det Mathias som har den, så kan du lese innstillingen. Stemmer det, skal jeg lese. Klagen gjelder 5 artikler i Verdensgang om Erland Bakke og hans virke som manager. I artiklene ble Bakke anklaget for en lang rekke klanderverdige forhold, blant annet trusler, falsk politianmeldelse og urimelige pengekrav. Klager er Erland Bakke. Han mener VG har brutt god presseskikk på flere punkter i varsomplakaten. Ifølge klager har ikke VG kontrollert opplysningene godt nok, ei heller vært tilstrekkelig kildekritiske. Han mener at VG har bindinger til flere av kildene i saken. Videre argumenterer klager for at kravet til samtidig imøtegåelse ikke er innfridd. Han ble ikke forelagt alle beskyldningene, og når det gjelder den siste publiseringen, var han ute av stand til å svare fordi datamaskinen og mobilen hans var beslaglagt av politiet, skriver klager. Klager mener at VG ikke burde identifisert ham, og at avisen skulle tatt større hensyn, gitt sakens innhold og hans helsesituasjon. At han har vært i konflikt med familiens au pairer hadde ikke offentlig interesse, fremholder klager. Verdensgang mener at alt klager anfører kan tilbakevises. VG har gjennomført en omfattende opplysningskontroll, argumenterer avisen. Kildene har fått kritiske kontrollspørsmål, og publiseringene er godt dokumentert. VG avviser at klagers påstander om bindinger til kilder, og opplyser at der VG har binding gjennom management-selskapet Max Social, er dette opplyst om i artiklen. Ifølge VG har klager fått god mulighet til samtidig imøtegåelse. Alle sterke beskyldninger av faktisk art er blitt forelagt, anfører avisen. VG mener det var grunnlag for å identifisere klager, og at de tok hensyn gjennom moderat bruk av portrettbilder på fronten, og unngikk Bakkes navn i henvisninger og pushmeldinger. Pressens faglige utvalg opplyser at alle klagers anførsler er vurdert, selv om ikke alt er inkludert i denne uttalelsen. Hvis et medium har bindinger til en kilde som intervjues, kan media være presseetisk forpliktet til å opplyse om dette, jamfør varsomplakatens 2-3, om å være åpen om bakenforliggende forhold som er relevante for publikums forståelse av saken. I de påklagende publiseringene opplyser VG om kildene som er eller har vært en del av avisens management-selskap Max Social.
PFU mener det var tilstrekkelig, og at det ikke påvist andre bindinger som jeg burde vært opplyst om, eller som var i strid med de pressetiske kravene om uavhengighet, jamfør var varselplakatens 2-2. Videre mener PFU at VG har et godt kildegrunnlag, jamfør var varselplakatens 3-2. Publiseringene bygger på en rekke ulike kilder, og utvalget kan ikke se at VG har utelatt sentrale opplysninger eller publisert feil som utgjør et pressetisk overtramp. Det kommer klart frem hva som er påstander og hva som er faktiske opplysninger. Utvalget forstår at klager gjerne skulle fått frem flere nyanser som viser at han har gjort en god jobb på vegne av klienter, men PFU kan ikke se at det er påvist mangler som innebærer brudd på god presseskikk. Den som utsettes for sterke beskyldninger av faktisk art har krav på samtidig imøtegåelse, som betyr at man får vite om beskyldningene og sjansen til å svare på dem i samme publisering. Det betyr ikke at mediene nødvendigvis må forelegge enhver formulering, men at den angrepne part får kjennskap til det faktiske innholdet i beskyldningene. PFU mener dette ble oppfylt overfor klager før de påklagede publiseringene, jamfør var varsomplakatens 414. PFU merker seg at klagers datamaskin og mobil var beslaglagt i ukene frem mot publisering av den siste artiklen, og at klager mener han derfor ikke hadde mulighet til å besvare VGs henvendelser. I det som forelagt PFU er det imidlertid hverken dokumentert eller argumentert for at klager ikke så henvendelsene, og utvalget har ikke grunnlag for å fastslå at klager manglet mulighet til å kommentere opplysningene som VG sendte han. PFU konstaterer samtidig at VG ikke mottok noe svar fra klager. I saker der enkeltpersoner utsettes for svært rammende omtale, kan det være nødvendig å ta ekstra hensyn og gjøre ytterligere arbeid for å komme i kontakt med vedkommende. I lys av at VG tidligere hadde fått svar fra klager på telefon og e-post, mener PFU at VG måtte kunne legge til grunn at henvendelsene nådde frem til klager. Utvalget legger videre vekt på at VG i publiseringen viser til tidligere uttalelser fra klager, og tydelig får frem at han ikke har besvart avisens henvendelser. Derigjennom blir det klart for leseren at klagers samtidige stemme mangler. PFU forstår at saken har vært en stor belastning for klager. Når pressen skal omtale personer i forbindelse med klanderverdige og straffbare forhold, må en eventuell identifisering begrunnes i et berettiget informasjonsbehov, jamfør være varsomplakatens 4-7. Utvalget mener klagers rolle som manager og en begrunnet offentlig interesse gjorde at det i dette tilfellet var berettiget å identifisere ham. Likevel ser PFU at sakens omfang og detaljnivå slår svært hardt. Publiseringene rammer ikke bare klagers virke som manager, men også hans person. PFU understreker at mediene alltid må vekte hvilke detaljer og opplysninger som er nødvendige opp mot belastningen publiseringen innebærer for den omtalte. Jamfør, blant annet, var varselplakatens 4-1 om saklighet og omtanke. PFU stiller spørsmål ved om det var nødvendig å publisere så vidt detaljerte opplysninger, men ser samtidig at de har relevans for forholdene som omtales. På generelt grunnlag maner PFU til varsomhet når enkeltpersoner utsettes for så massiv omtale som i dette tilfellet. Etter en samlet vurdering har Verdens Gang ikke brutt god presseskikk. Da starter vi diskusjonen. Hvem vil starte? Ble det stille? Gunnar begynner. Ja. Dette var en veldig omfattende sak. Jeg husker da de ble publisert, og jeg leste dem først og fremst fordi at jeg lurte på hvordan VG håndterte sin dobbeltrolle som konkurrent og mediehus, for det er jo dette vi har, disse paragrafene om bindinger og åpenhet for å regulere. Og jeg forstår godt at Bakke reagerer og var ikke overrasket da vi fikk saken på vårt bord, for å si det sånn. Og spørsmålet vi skal ta stilling til er om disse sakene er journalistisk begrunnet, og om det er tilstrekkelig åpenhet, og om Bakke har
fått svar for seg som man skal. Og jeg synes VG bra på å forklare hvilke bindinger de har, hvilken rolle de har og dobbeltrollen. Og jeg synes det ser ut som at de har gjort et godt kildearbeid. Og også at Bakke med dette ene unntaket vi bruker ganske mye plass på kommer til ordet. Og VG kompenserer da at han ikke kommer til ordet. Så jeg blir egentlig stående igjen med det siste avsnittet i uttalelsen om 4-1 og omfanget, som jeg synes vi skal diskutere mer. Og hvor det for meg henger mellom samlet vurdering og kritikk. Så lenge vi har de to punktene, så må vi jo diskutere om det faller inn under der. Men jeg er spent på diskusjonen. Ja, det er sjelden jeg har lest noe så knusende som denne reportasjen eller artiklen faktisk. Det er ekstremt massivt det som står. Det er liksom sak etter sak etter sak etter sak, og det, på en måte, etter hvert som du leser så blir det liksom bare sånn der i all verden. Og det inntrykket man sitter igjen med etterpå er jo totalt karakterdrap. Altså det hadde det vært meg det hadde stått om der, jeg vet ikke, ja, jeg skjønner, det er sjelden, vi sier jo ofte at vi skjønner klager og forstår klager og sånn, og det gjør vi jo, men her kjenner jeg det på en måte. Det er ekstremt brutalt, og det er utrolig detaljert, og de detaljene bidrar til å støtte opp over det, om det inntrykket som VG og den vinklingen som VG har bestemt seg for å ha. Og det er veldig lite motstemmer gjennom her. Det er på en måte alt bygges opp under hvordan Bakke har på en måte utøvd makten sin på en ekstremt klanderverdig måte, og framstår jo ikke i noe godt lys på noe vis her. Og det er veldig lite som på en måte kan gi en annen stemme inn da, på hvordan disse ulike sakene skal kunne forstås. Så jeg er heller ikke noe overrasket over hvor vi ligger den her. Så skjønner jeg også at han opplever det som svært spesielt at mange av disse er tilknyttet VG på ulike måter. Men jeg ser også i uttalelsen og gjennom diskusjonen at det er opplyst om disse bindingene, og at det på en måte må være tilstrekkelig i denne sammenhengen. Så synes jeg det er interessant å diskutere på neste sak rundt de tingene hvor jeg tenker litt annerledes. Men akkurat i dette så mener jeg det holder. Det er ryddig nok, og det er vanskelig å se at vi kan pålegge de noe ytterligere enn det de allerede har gjort, når de har på en måte redegjort for de bindingene som er da. Jeg er jo normalt sett glad i 4-1, og når det er sånne ting, så er det ofte 4-1 jeg kommer til. Og jeg synes det er krevende å se at dette er helt innenfor på saklighet og omtanke. Jeg synes det er så massivt at jeg synes det er vanskelig å se hva da vi skal tenke at bør være kritikkverdig, gitt at dette er innenfor da, med så lite motstemmer underveis. Når det gjelder det med å få kontaktmannen og den biten der er jeg litt mer usikker, altså, fordi at jeg skjønner at man kan tenke at det har kommet igjennom, og det er egentlig den første, det er jo den som er den verste artiklen, det andre er liksom ikke, det er ikke i nærheten av det samme ekstreme trykket, sånn at jeg tenker det er der det er også mest, der hadde det vært veldig alvorlig hvis han ikke hadde mottatt, eller jeg hadde kanskje ikke hatt ordentlig mulighet til å svare og man ikke hadde anstrengt seg mer, det tenker jeg. Mens dette, det med å ikke få kontakt gjelder vel i utgangspunktet den siste artiklen, hvis jeg, ja, som allerede er ting som har vært diskutert tidligere, hvor det ikke egentlig kommer fram så mye nye anklager. Men jeg synes det er
problematisk at vi lander på grønt på denne, og tenker nok at jeg vil ha det knettet et skritt videre da. Øyvind? Altså kritikk, ja. Øyvind? Ja, jeg langt på vei enig med Nina i at dette en veldig massiv og omfangsrik dekning, og det litt som Gunnar sier, det dekning av en konkurrent, som jeg synes gjør dette ekstra kinky. Så jeg også i tvil om denne siste saken, hvor de da ikke får svar fra klager. Og jeg synes det hadde vært rimelig om VG sjekket ut og tok kontakt og gjorde et forsøk på å få kontakt. At den, hvordan de har forholdt seg til den tausheten er jeg betenkt over også. Selv om de på den ene side vet at de når han gjennom disse kanalene og regner med at de også har nådd han denne gangen. Og at det man kan diskutere om det nye momenter som kommer opp der som skal svares opp, som man bør få sjanse til å svare opp. Men jeg også i tvil her, så jeg vil gjerne høre hva andre sier om saken også. Ingrid? Ja, jeg kan jo begynne der du sluttet. Jeg tenker kanskje litt motsatt av hvertfall det som vi har skrevet i utkastet da. Så i lyset av at VG tidligere hadde fått svar fra klager på telefon og e-post, måtte VG kunne legge til grunn at henvendelsen hadde frem. Jeg tenker litt motsatt, at hvis man har hatt kontakt med noen som hele tiden svarer, og så plutselig svarer de ikke, så bør det være en sterk indikasjon på at det et eller annet da. Så jeg stusset over den, men jeg for så vidt, det jo da en 4-14, men jeg synes jo kanskje at denne 4-1 knapp mer krevende da. Det er jo en enormt omfattende sak, og særlig når man får det presentert samlet som vi har fått, så blir det jo helt, du brukte begrepet karakterdrap, og det er vel ikke langt unna i hvert fall, tror jeg. Så det er en omfattende sak, og en stor belastning selvfølgelig, å få det fokuset på den måten over så mange artikler. Saklighet og omtanke. Ja, så kanskje saklighet. Omtanke, nei, det er vanskelig å liksom, ja, men jeg har ikke helt konkludert da. Men det er et eller annet sted i hvert fall mellom samlet og kritikk da. Ja, jeg gir meg det. Nina Hernes. Jo, jeg så enig. Altså, det jo Nina Fjellheim, mitt ord karakterdrap. Det var egentlig det jeg noterte meg i hodet i går kveld. Det er veldig rammende. Og jeg som en generell leser sitter jo ikke igjen med noe godt inntrykk av klager. Og jeg, selv om VG sier at de har latt på en måte motstemme komme til jordet, så det ikke det som er etterlatt inntrykk hos meg. Og jeg bare ser på hvordan man, eller den tolkningsutgaven av Varsomplakaten, så har man jo vært opptatt av hvordan en vanlig leser vil oppfatte oppslaget. Og det er jo, ja, det er jo nesten et karakterdrap, vil jeg si. Så jeg er egentlig enig med Nina. Jeg synes på en måte, jeg har problemer med å skulle frikjenne denne artiklen, det er på grunn av omfanget, for jeg har ikke klart å finne, altså, jeg har ikke klart å liksom se at 4-14 eller 3-2 eller sånn helt klar grunn på det, men det er omfanget at det er såpass rammende, og at det blir etterlatt inntrykket mitt er litt, ja, det er litt ensidig, kanskje. Og så tok Øyvind opp det med å ta kontakt. For vi har vært med på saker før, hvor man har felt fordi man ikke har forsikret seg om at den angrepne har fått med seg at man har forsøkt å kontakte. Og her har man jo vært i kontakt før, men jeg tenker at det er litt drøyt å si at det på en måte holder, fordi at Gunnar har svart på en telefon før, som jeg regner med at han får denne meldingen. Og folk kan jo bli syke, og det har også vært en sykdomshistorie involvert, og når det såpass rammende beskyldninger, jeg kan heller ikke se at nyhetsdekning var avhengig av et så raskt svar heller, altså at publiseringen ble ødelagt av at ikke man fikk det svaret med en gang. Må gjerne motse meg på det, men jeg synes også den er litt problematisk, sånn som Øyvind sa. Takk. Tove? Ja, jeg tenkte på det samme når det gjelder den der, hvor mye prøvde de
å få tak i, altså for å gå på det med tilsvaret først da. Fordi at, og særlig gitt den skarpe kritikken og det heftige, for det er jo en heftig sak, men samtidig er det jo dokumentert at det er grunn til å ta det opp og ha sett et kritisk søkelys på da. For om jeg ser det der at det detaljnivået er rammende, men, og at det gjør vondt som rakkeren. Så, men det var det, var det første som slo meg når jeg leste også i går, at prøvde de hardt nok, og som Øyvind sier sånn der, ja, at de har prøvd før og fått tak i det før, og så plutselig svarer man ikke. Men jeg synes ikke det kommer godt nok fram, så jeg vet ikke helt sånn der hvor, men jeg stiller spørsmålstegn ved det. Også hvor mye det hastet, om man ikke kunne da prøve på andre måter, akkurat som du sier, å få tak og tilsvar på den siste runden der da. Identifisering synes jeg er helt uproblematisk da. Det synes jeg er helt på sin plass. Jeg synes også at det kommer veldig greit fram, altså sånn forholdene her og men jeg er enig i at det er et detaljnivå her som kanskje ikke hadde trengt. Altså det hadde vært en like kritisk og god sak om man ikke hadde tatt med alt. Samtidig så ser jeg også at det er den der for å på en måte kjøre såpass stort og så er det jo viktig å få vist frem de kritiske tingene også, ikke sant? Så det blir litt sånn der cash 22 da, på en måte. Men jeg er veldig altså jeg er akkurat nå eller i år også, før jeg får høre hva andre mener enda mer, så heller jeg til å støtte den ut av, eller det forslaget ut av som ligger der nå. Men jeg hører gjerne flere argumenter for hvis man bør gå mot altså kritikk. Men, og jeg har også full forståelse for at det er tøft å bli rammet av Norges største avis på denne måten. Men det er jo veldig mye rart som har skjedd der da, også. Ja, so far. Ja, jeg har notert meg selv. Det er litt sånn ulikt, det er 4-1, vi har diskutert mye, og så er det problemkomplekser rundt 2-2 og 2-3, men jeg har ikke oppfattet at noen mener at det er brudd på det her. Vi kommer jo tilbake til det i den neste saken. Og så er det på en måte 4-14 og den siste artikkelen, vi kan jo prøve å dele det opp litt slik. Så som jeg ser det, så er de andre tingene, altså både 3-2 og 4-7, altså identifisering, det mener vi er innenfor. Og det mener jeg også. Når det gjelder 4-14, så har jeg ettergått de fleste tingene her. Nå ser jeg bort fra den siste artikkelen, for det kan vi ta en egen runde på. Det er dette med uttalelsen fra Gard Steiro om opus, modus operandi som står igjen. Jeg mener ikke det er en sterk nok påstand at den krever samtidig møtegåelse. Så den synes jeg er innenfor. Når det gjelder 3-2 så er det jo veldig mange påstander, men jeg synes det virker som om de Vegard ettergått alle disse påstandene som kommer fra Kim Wigård. Jeg kan ikke se at det er noe som ligger igjen der, altså, egentlig. Det er selvfølgelig sterke påstander, og det, når du kommer inn i 4-1-området, så er det jo også det går på, at hva av dette er det som ikke er relevant? For vi må jo ha en mening om det også. Ja, det er massivt. Skulle man da på en måte latt være å nevne alle tingene fordi det er så massivt? Det er mulig at det med disse au-pairene, som for så vidt ikke er i den profesjonelle enden av klagers liv, eller hva man skal kalle det, at det kunne man ha latt være å ta med. Samtidig så er det jo relevant på et vis, men det synes jeg kanskje er det som det er mest i tvil om burde være med. For at det blir sånn gjennomført personlighet også i det private, som da blir veldig rammende. Det er litt usikker, men vi kan ta en spesifikk runde, kanskje på 4-1 først, i og med at det er der de fleste av oss er mest i tvil.
Jeg vet ikke om du har kommet noe lenger, Øyvind, først. En kommentar, for jeg synes det interessant at Gunnar startet med å si at han var nysgjerrig på hvordan VG takler det å ha en dekning av en som en konkurrent innenfor management av kjendiser. Altså, vi nevner ingen steder i vår uttalelse at det har vi også tatt stilling til. Det vi har tatt stilling til er om det er nok å si at en del av de vi intervjuer her også har bindinger til VG. Men jeg synes også vi skal ha inn det momentet på et vis. Og synes at vi synes det greit eller ikke greit at VG kjører på denne måten mot det som, eller er åpen om at den som omtales i disse sakene er en konkurrent. Det går jo inn i 2-2-komplekset da. Ja. Så, som er på en måte dobbeltroller, egentlig. Ja. Så den første avsnittet der, det er mulig at det bør omformuleres, men det kan vi jo tenke litt mer på. Ja. Jeg tenker at vi tar en runde på 4-1 først nå. Ja, for det er det som er spørsmålet i forhold til om vi skal felle eller ikke felle. Mm. Og så er det noe med formuleringene som kanskje vi kan se på etterpå. Gunnar? Ja, 4-1 er jo det er Ninas favorittparagraf, men jeg synes den er litt vanskelig, fordi at den griper så fort inn i det vi stadig sier at det er opp til redaksjonen å velge vinkling. Sånn at vi... Det er litt sånn vanskelig balansegang. Hvor langt vi kan gå i å kritisere vinkling og for så vidt omfang og det, sånn, de redaksjonelle avgjørelsene på det, men da er det som du sier altså, man trykker inn opp her og det personlige på en måte som man kan si at også legg vekt på saklighet og omtanke, at det går på omtanke og kanskje sakligheten. Men jeg synes det er en vanskelig paragraf å felle på nettopp fordi at vi er opptatt av vinkling og altså det å gripe inn og bli nærmest en sånn sensurinstans er heller ikke vår oppgave. Samtidig så er det sånn, som Øyvind også trakk inn, at her slår de så hardt til mot en konkurrent. Så jeg er fortsatt i tvil, altså for meg så henger det fortsatt mellom samlet vurdering og kritikk på altså den totale pakka. Og sånn sett så kan det være skjerpende at det er mot en konkurrent. Ingrid? Det er vel et stikkord da, den totale pakken. For det er jo et eller annet med at når det blir så massivt, men det er jo altså, det er jo ikke sånn at det er jo ikke sånn at disse tingene ikke har skjedd. Altså det er et stort sakskompleks, og det er jo det som gjør det litt vanskelig, sant? Hvis det hadde vært en artikkel med for seg, så hadde det vært annerledes. Så det er jo jeg synes fremdeles at det er liksom vanskelig å si at det var akkurat den UPR-saken som gjorde at det bikket over på en måte, men det er klart at den UPR-saken er jo ikke superrelevant i forhold til det profesjonelle livet, men samtidig så er den en del av en, når du først bretter det ut og lager en stor reportasje som skal liksom ta med seg hele, så kan jeg se at man tar den inn, men den er jo, ja, det er der denne omtankebiten kommer inn da, som er liksom vanskelig å se omtanke som en sånn, en eller annen overskrift over at man velger å trekke inn disse UPR-sakene. Men det er jo heller ikke helt irrelevant. Nei, jeg tror jeg må høre litt mer på hva andre sier. Jeg synes det her er vanskelig. For hvis det hadde vært en av disse sakene, en av publiseringene, så hadde det vært annerledes. Men det er jo det at det blir så massivt når det er så mange saker og så mange ting som nevnes, og jeg vet ikke helt om jeg synes at det at det er en konkurrerende, om det er skjerpende. Altså, det er skjerpende i de
altså, det gjør at de må være ekstra påpasselige med å redegjøre for det, og det har de vel egentlig gjort, tenker jeg. Så, ja. Dina? Ja, ja da, det er lov å velge vinkling og sånn, og det har vi jo hatt mange diskusjoner rundt, fordi at når mediene velger å vinkle veldig hardt på en ting, og da på en måte ikke tar inn noe annet, så må også på en måte kravene skjerpes litt hva som kommer fram av motstemmer, og hvordan dette på en måte litt balanseres da, for at det skal være redelig, og det er der jeg tenker at 4-1 kommer inn da. På begynnelsen der så er det bitterlitt sånn om Linda Johansen eller noen som synes at han har gjort en god jobb, men ellers så er det på en måte veldig lite spor av noe annet her. Det er på en måte en sånn massiv gjennomgang, det er backup med mange sms'er, det er e-poster, det er ting som hvor man kanskje også uttrykker seg på en måte som man ikke tenker at man skal lese VG, uavhengig av hvor kjent man er eller ikke da, så tenker man jo ikke at dette kommer et eller annet sted. Det er også ganske mye rundt dette med denne voldtektsanmeldelsen, krevende ting å skrive om, hvor det egentlig går ganske langt i å, ja, i hvert fall vise den ene siden og ikke så mye av den andre da. Som også går veldig på det personlige. Jeg skjønner jo at de har, jeg tror VG på, og jeg ser også at de kan ha tatt noe hensyn med det at han har vært sykemeldt, og at det har vært belastende for han, og at de prøver å se litt på bildebruk og de tingene der. Men samtidig så er det såpass massivt da, og da i dette også så blandes jo det profesjonelle og det personlige da, ikke sant, fordi at man velger å kjøre hele den voldtektssaken blant annet ut mot det profesjonelle, fordi at dette også ble en del av hans arbeid. Samtidig så skriver man også om disse au pairene, og det er ikke det at det ikke er relevant i det hele tatt, men det gjør det personlig på en annen måte, og det gjør også at man tenker at det, okay, dette er ikke bare en agent som kan være ganske kynisk i sitt arbeid, men også privat faktisk opptrer på en måte som er meget spesiell, og det vil da slå hardere da, ikke sant? Fordi at en ting er hvordan du framstår som profesjonell, så kan man også se på det som noe at man er litt sånn nådeløs profesjonelt, men personlig blir det jo helt omvendt, altså da er det bare nesten enda verre jo mer man er kynisk på det. Så det er den biten jeg synes, det blir da ekstremt knallhard vinkling, masse detaljer. Kanskje man kunne tenkt seg at man kunne ha noe mindre detaljert, og at det ville gjort det litt mer, altså, ja, saklig og montakke da, på 4-1, at det ville hjulpet litt, og litt mer på motstemmesiden, ikke sant? Sånn at, men jeg skjønner at mediene synes 4-1 er vanskelig, det er den jo også på sett og vis, men samtidig så synes jeg det er en utrolig viktig paragraf, nettopp fordi at på disse tingene hvor man kjenner på at dette er ikke greit, så er det ofte litt der diskusjonen går da. Ja, Tove. 4-1 blir ofte mye sånne følelser som gjør at det er litt vanskelig, og det blir jo ekstra massivt nå, sånn som vi får den, og det leser alt samlet også, og sånn, for de som ikke har liksom følt saken ellers i mediene når den gikk da. Så det er tøft, men altså jeg mener jo at det er berettiget at man tar opp saken, at den skal dokumenteres, at det er grunnlag for kritikken, og kan være at vi kan diskutere detaljnivået, men det er jo som Stein sier at det ser ikke ut som, altså det ser ut som det er dekning, altså at det er ettergått alt som står der, og at det stemmer på en måte. Så er det jo da å velge, men det å velge å utelate en del ting også vil jo samtidig gjøre at man på en måte underbygger saken mindre da, selv om det er så mye å ta av her, sånn at det har vært en kritikk. Altså jeg ser den, men en sånn der journalistiske valg og vinkling, ja, er ja, jeg ser at den er knust, men jeg vil ha, altså jeg går for det som står, som er forslaget nå.
jeg gjør det. Uten at det liksom, så jeg kan være med å diskutere kritikk også, for jeg ser jo de andre argumentene, men samtidig er det, og det at han er konkurrent, synes jeg kommer tydelig nok fram, og hvor mye konkurrent er man med VG, som er disse byråene, altså, ja. Så, jeg mener jeg har blitt for kynisk redaktør her, men jeg tror ikke det. Men det er viktig og bra at vi har diskusjonen grundig, synes jeg. Det er vanskelig, da. Det er det. Øyvind? Jeg tror det er nyttig for pressen også, at vi kanskje det er vi i allmennheten som skal minne om 4-1 og saklig, og, eller omtanke, med jevne mellomrom. Og at omtanke er en del av det som redaksjonen også bør sette søkelys på. Nå er dette en dekning som både går på det profesjonelle og det private personlige, og karakterdrap har vært brukt som begrep her, og i og for seg så er det ikke presseetisk galt å begå karakterdrap, hvis det er liksom saklig grunnlag for det. Så de går jo etter karakter, de går jo ikke etter profesjonell rolle, de går etter hele mennesket. Og det er jo det som gjør at dette er så knallhardt og brutalt. Men jeg, som flere har vært inne på, så er det på en måte dekning i den de beskrivelsene som kommer fram. Og jeg tror kanskje vi kan se på detaljnivå som det som skaper et unødig høyt trykk da, mot den personen. Dine Arnes? Jeg er også helt enig at det er helt berettigt å ta opp saken. Det er jo helt klart ting her som bør frem i offentligheten. Men der, som jeg, var det Ingrid som sa at liksom, 4-1 er vanskelig, men det er jo hele pakken og det etterlatte inntrykket, og du sa det med at vi skal gå inn og se hva som kunne vært utelatt. Det synes jeg i hvert fall det er veldig vanskelig å gjøre. Men jeg klarer ikke helt å ta stilling, men jeg synes jo det å lese om de AP-sakene også var ubehagelig, fordi da koblet det plutselig dratt inn barn og kone. Så det ble veldig, veldig privat da. Jeg har ikke noe mer fornuftig å si om det nå, men det jeg tenker også på det med 414 og tilsvarsretten, så jeg skal strekke det ned igjen, for jeg tror kanskje, jeg er slett ikke sikker på om det er noen brudd eller kritikk på 414, men jeg synes det er med inn i pakken, at man ikke forsikret seg om at han faktisk hadde mulighet til å svare ut igjen. Så jeg tenker at det momentet for meg er faktisk litt viktig å ta inn i når jeg heller mot 4-1. Men motsi meg gjerne. Ja, jeg tenkte bare skulle si at dersom dere ønsker å stramme til på 4-1, så er det mulig å skrive inn veldig tydelig nettopp dette, at det var viktig å ta opp saken, at vinklingen er avisen sin, ikke sant? Og så gå veldig tydelig på enten da private forhold eller dette med total detaljnivå, ikke sant? Så det går an å tydeliggjøre det ved å omformulere siste avsnitt her, ikke sant? Sånn at jeg opplever at det kommer an på hvor dere er en, og dere er jo litt på begge sider her av grønt eller rødt, for å si det sånn, men jeg ser ikke liksom at det er så veldig vanskelig i den bekymringen da, for at 4-1 blir brukt feil. Ingrid? Ja, jeg er enig med Nina i dette med 4-14 da, altså, men jeg tenker at det kan løse, det går litt inn i 4-1 også, jeg liksom ser den, men fordi at det blir liksom den totaliteten, men jeg tenker som 4-14 helt for seg på den siste saken, det tenker jeg vi kan skrive oss ut av, altså det jeg opplever ikke det som en fellelse, men det kan vi skrive, jeg vil formulere det litt annerledes på teksten, og så være tydelig på at man ikke liksom gir sånn helt, og derfor var VG, måtte de tenke at det kom frem, men tvert imot si at her burde det vært, men det går mer mot en sånn samlet vurdering i mitt hode da, enn et brudd. Men så er det den siste biten hvor det kommer inn i, hvor det gir litt av grunnlaget for det vi sitter igjen med på totaliteten i forhold til 4-1 da. Ja, jeg kan si litt grann selv også om dette. Jeg mener ikke nødvendigvis at vi skal liksom skrive om hva var det som var for massivt, hva gjorde det for massivt, men vi må ha en mening om det. For hvis vi mener at alt som står her er like relevant og viktig, så
så kan vi ikke bare si at på grunn av massiviteten så tar vi dem på 4-1. Eller for så vidt også samlet vurdering, vi må ha en mening om det. Nå synes jeg du dro inn et annet argument som jeg synes er for så vidt interessant, altså at vi kan si at 4-1 er en slags sånn total pakke, om at de kunne ha gjort mer både på det ene og det andre området her, og dempa det kanskje på et vis også. Så det synes jeg er interessant, men da jeg tror før vi konkluderer på 4-1, så må vi også ta den 4-14-diskusjonen som vi var bortom i stad, i den femte artiklen, som da kommer inn helt på slutten i tilleggsrunden, egentlig, at han ikke hadde tilgang til datamaskinen på den tiden. Og da, ja, vi må ta en egen runde på det, tror jeg. Før vi konkluderer totalt, for da blir det på en måte en sånn totalpakke vi går for, uansett. Øyvind? Jeg synes det høres fornuftig ut å skrive om den 4-14-delen, sånn at det er litt skarpere kritikk fra oss, uten at det er en fellelse. Altså det avsnitt... Det er to avsnitt, som begynner med den som utsettes for sterke beskyldninger, og avsnitt etter. Vi må se litt mer på det, da. Ja, to avsnitt. Medes på første. Ja, men det er også her. Det er for tredje. PFU konstaterer. Ja. Så det som begynner med det. I lyset av at VG tidligere hadde fått svar og forklaring. Ja. Det er vel kanskje siste delen av det avsnittet. Ja, det er det tredje avsnittet, egentlig. Ja. Det kan vi jo gjøre uansett, hva som blir konklusjonen på det andre. Er det noen som har noe mer å tilføye når det gjelder den femte artikkelen og tilsvarsmulighetene der? Nina? Jeg bare lurte på, i det andre avsnittet, da blir det da, jeg som begynner øverst på side 2 der, sånn, så skriver vi også da, i det som er forelagt PFU, er det imidlertid verken dokumentert eller argumentert for at klager ikke så henvendelse. Det, ja. Den setningen synes jeg er krevende å stå for. Der vil jeg gjerne at vi skal endre på det, fordi det synes jeg ikke er greit. Sånn det står da. Helt øverst på side 2 der omtrent, så står det at i det som er forelagt PFU, er det imidlertid verken dokumentert eller argumentert for at klager ikke så henvendelsene. Det er det jo argumentert for da, for det, tenker jeg. Dokumentert er jo en annen ting, men jeg synes det er spesielt å skrive at vi ikke kan fastslå at han manglet mulighet til å kommentere opplysningene. Det blir... Ja, det blir litt for frifinnende, tenker jeg, da, at der kan man godt koste på seg å være litt mer nyansert. Gunnar? Ja, jeg synes jo den femte artiklen, den vi diskuterer, var interessant også, fordi at der retter jo faktisk VG et kritisk søkelys mot seg selv og sin egen redaksjon, som er bra. Men det henger jo på dette at de ikke får tak i den de så til de grader skriver om. Man kan jo tenke seg i et sånn 3-2-4-14 perspektiv at man tar kontakt med menneskene rundt ham for å få vite om er det noen grunn til at han ikke svarer. Han har vel, de viser jo at de har kontakt med mennesker rundt ham, men jeg synes jo de svarer det godt opp, og også dette som Steiro sier om modus operandi, og dette er jo også, dette er jo ting han har svart opp i tidligere artikler, og som de trekker inn igjen. Jeg synes vi var veldig strengt å felle på 4-14, men jeg kan godt se at det ikke ville vært for høye krav og rett og slett kontakte mennesker rundt for å finne ut av hvorfor hører vi ikke noe på de kanalene han pleier å svare på. Nina? Jeg tenkte jo også at de skriver jo, trodde jeg, tilsvarer et eller annet om at de visste jo at han var sykemeldt og hadde tatt hensyn i den forbindelse, og da er det jo ikke unaturlig å ta en ekstra runde til de rundt for å sjekke, er det det som er årsaken nå til at han ikke svarer, eller er det andre ting vi burde være oppmerksomme på da? Så det tenker jeg også er litt sånn, ja,
det ikke helt greit i hvert fall, men jeg helt enig at jeg gikk jo heller ikke for noe følelse på 414. Nei, og da tror jeg vi har sortert ut det som noenlunde, at vi står igjen med 4-1, og at vi der står mellom samlet vurdering og kritikk. Jeg har ikke hørt noen som vil gå inn for en ren fellelse heller. Men det er en viktig nyanse der. Så hvis jeg skal si hva jeg mener, så mener jeg at jeg støtter Toves syn på dette, at jeg tror ikke jeg vil gå inn for en fellelse eller kritikk. Jeg mener at vi står godt på den uttalelsen som står her når det gjelder det da. Vi kan godt endre og skjerpe litt i det som står om 414. Det er jeg helt med på, men jeg er ikke med på å felle her. Så tenker jeg at vi tar en liten runde rundt bordet så for å få klarhet i hvor vi står. Jeg tror det er nok så delt. Vi begynner med deg da, Gunnar. Ja, hvis vi skriver om sånn som Elin sa, så heller jeg mot kritikk. Jeg synes fortsatt den er vanskelig nettopp fordi at det blir fort å gripe inn i det journalistiske arbeidet. Så jeg synes det var veldig vanskelig da jeg satt hjemme og leste dette gang på gang, og jeg synes ikke det har blitt så mye lettere av debatten. Nina? Ja, jeg har jo argumentert for kritikk. Ingrid? Ja, jeg tenker at vi kunne ha skjerpet det siste avsnittet der, og at ikke det nødvendigvis førte til at man gikk for kritikk da, men at det var mulig å skjerpe det uten å så likevel ha konklusjonen stå. Du går for samlet, men en skjerping av den vi snakket om i sted. Tove? Jeg kan også godt være med på den skjerpingen, men at det, altså, ja, på det samme som Ingrid da, uansett hvis vi kan møtes et sted der, men ellers er jeg enig med Stein, som er enig med meg, holdt å si. Øyvind? Nei, jeg går inn for kritikk. Og Nina? Nei, jeg går også inn for kritikk. Jeg ser Toves argument om at 4-1 er litt styrt av følelser. Jeg er litt redd for at jeg kan la meg styre av følelser, men jeg har sortert litt innvendig. Jeg mener at dette er kritikk. Da er det 4 for kritikk, altså flertall for kritikk. Da er jo spørsmålet om vi skal ta dissens da. Jeg er litt på det hakket at jeg har lyst til å gjøre det. Så da kan jeg jo... Jeg er grønn for at det er sånn, ok, greit å få det fram. Ja. For meg er det så på kant, helt på. Jeg har sett at mange mener at det kan være flere dissenser til PFU, så da kan vi jo gjøre det. Men vi får... gå gjennom litt mer formuleringene og se på det på det ene avsnittet uansett, at vi skjerper det, det er vi enige om, og så kommer det da en dissens, men i utgangspunktet så er det flertall i utvalget for kritikk mot verdensgang i denne saken. Takk. Så skriver vi om både den siste, men også den 414, ikke sant? Vil du at jeg skal gå løs på det først, ut fra hva jeg liksom har snappet opp her? Ja. Det var litt forskjellig sånn, så vi kan vi må jobbe med det etterpå, men jeg kan gjøre det begynne. Ja. Veldig bra. Hvem tok dissensene? Det var Tove. Nei, jeg tok ikke dissensene. Du tok ikke dissensene. Det er meg også. Ja. Jeg har oppfattet at du ikke tok dissensene. Synes du var krystallklar? Yes, oi. Skal vi da levere den som er her på en måte når vi får sett den andre?
Ja. Vi skal gjøre en liten ja, ikke sant? Vi skal gjøre en liten endring her med Anne skal komme tilbake før vi går løs på den neste saken som jo også har samme klager. Så vi kan kanskje ta en liten pause.